Du hører på Sikre kilder i Venstre. Med Sveinung, Ingvild og Kristin. Du lytter til Sikre kilder i Venstre. Mitt navn er Sveinung. Jeg heter Ingvild. Jeg heter Anne, men jeg trodde jeg var her som Sveinung. Ja, ok, men for de trente øret så kunne de kanskje høre at det ikke var Sveinung. Og at det ikke var Ingvild. Nei, for da må du, det tror jeg faktisk ikke de trente øret engang kunne høre, for det var en veldig, veldig god imitasjon. Jo, tusen takk. Imitasjoner er det jeg gjør best. Og alle hjertegleder seg jo, for jeg skal være vikar for Sveinung. Altså som programleder, det vet vi jo at pleier å gå kjempefint. Men den egentlige vikaren for Sveinung er jo da Ane Breivik. Tusen takk, jeg er jo evig vara for Sveinung i absolutt alt. Også nå i podcast, så det er veldig stas. Ja. Den, nå er det jo all female podcast. Glasstaket er knust. Ja, tenk at vi klarte det på en torsdag liksom. Hvem hadde trodd? Nå er hønsehuset tilbake, for å si det sånn. Vi fikk en del kritikk når Sveinung var på Forsvarets sjefskurs, og Grunde var inne, fordi da var det noen som mente at det ble litt mye hønsehus når det bare var Ingvild og Grunde og jeg. Ja, så vi får prøve å motvirke det, eller så kan vi leve opp til nøyaktig den beskrivelsen. Men vi har jo en tradisjon når vi er inne vikare, og det er jo en slags skoledagbok. Kristin, vil du ta oss gjennom den? Ja, absolutt. Alle husker jo vennesidene i skoledagbøker, der man må svare på litt spørsmål, og nå må du svare som Ane, liksom, hvor gammel er du nå? 25. Ja, da må du svare som Ane 25. Så det er liksom ikke når du går på... Så da har du da fakta om deg. Stjernetegn? Kreps, tror jeg er. Ja, kreps. Favorittmat? Også kreps? Oi. veldig glad i molefritt. Blåskjell med pomfri, egentlig. Mm-hmm. Og masse mayonnaise. Ja, søtt. Og yndlingsbrus. Det er helt solklart Solo Super Pære og Fersken. Dessverre så er akkurat den brusen, den har gått ut av markedet. Men jeg har en Facebook-gruppe som dere kan være med i. Vi som krever Solo Super Pære og Fersken tilbake i butikkene, og på 1,5 liters flasker. Okay. Hvor mange medlemmer har den gruppa per i dag? Er det du som har laget gruppa? Det er jeg som har laget gruppen. I fjor vår, da jeg var inne som vara for Sveinung Rotevatn, så tenkte jeg sånn, ok, nå har jeg 3 måneder som stortingsrepresentant, nå må jeg få til noen sånn skikkelig saker og gjennomslag. Så da opprettet jeg den Facebook-gruppen. Jeg tror vi er 23 medlemmer på en god dag. Jeg er ikke sikker på om alle... gruppens medlemmer er bevisst deres medlemskap. Nettopp, for du har gått inn på mobilen etter folk har meldt inn, liksom. Ja. Men hallo, dette er en influencer-podcast. Vi fikk jo McDonald's til å slutte med russisk fisk, blant annet. Oi. Så nå har du nevnt det her. En liten budskap til produsenten av Solo. Manifestert det. Ja. Så greia er at du hører jo sikkert superfast på denne podcasten, Anne. Men det vi pleier å gjøre er å starte med en sånn liten runde på siden sist. Og siden jeg er programleder, så gir jeg jo bare ordet til meg selv først. For vi har hatt, det er jo sånn, nå begynner vi jo å nærme oss at vi skal liksom ferdigstille de sakene som skal gjøres innenfor denne sesjonen. Stortingssesjonene slutter jo i slutten av juni, begynner igjen i oktober. Så nå er det skittan av saker i salen, og du holder bare innlegg på innlegg på innlegg. Det er ganske gøy da. Vi hadde noen gøye debatt i dag, blant annet den om fyrverkeri. Den anbefaler jeg faktisk å gå inn og se polemikken mellom FRP og Høyre. Uten å si noe mer om det, men det innebærer barn med brille og litt forskjellige ting. Yes. Ja, det var veldig gøy. Men vi hadde også en debatt i en sak hvor vi har fått flertall, og det er jo da at opposisjonen på Stortinget sørger for at regjeringen evaluerer denne voldserstatningsloven som vi har snakket om ganske mange ganger i denne podcasten før. Etter 2 år i stedet for etter 5 år, sånn som regjeringen ønsker. For det vi ser er jo at som vi frykta da den ble innført, så går den negativt, den innvirker negativt på folk som har vært utsatt for vold og overgrep. Blant annet fordi det er kjempekorte foreldelsesfrister. 1 år etter henlagt anmeldelse så må du klage. Du har ikke rett på bistandsadvokat lenger, det er ikke lenger like mange saker. Men det som har vært fokusert på i media er jo dette med at den som er påstått skadevolder, får jo da som hovedregel rett til innsyn i alle dokumenter, altså partsrettigheter med rett til innsyn. Det vil si, hvis du da sender inn en søknad, så får vedkommende rett til å se liksom,
helsejournal, andre sensitive dokumenter, journal fra liksom psykolog, skade og så videre. Som hovedregel, det gjøres også, en vurdering på liksom når det relevant at de skal få det, så det ikke hver gang. Men det, den bevisstheten gjør at folk vegrer seg, eller enkelte vegrer seg da, for å sende inn søknad. Så det på en måte noen av de tingene, og voldtektsutvalget har jo slått klart fast at det har vært en svekkelse av rettighetene til voldtektsutsatte, og at ordningen har blitt svekket. I alle fall da, så har vi den debatten. Jeg sier disse tingene, basically. Og så kommer da statsråden opp på talsolen, og hun bruker ganske store deler av innlegget sitt på å kritisere meg. Jeg tror hun kaller meg urederlig opp til flere ganger, fordi at jeg framfører da disse argumentene, for hun mener at jeg liksom ikke... Eier masse skip. Ja. Du sa urederlig, og det er litt gøy, fordi reder er jo noen som eier masse skip, sant? Ja. Ja. Nettopp. Men fordi at jeg ikke fokuserer på de positive tingene da, med hensyn til saksbehandlingstid, for det regjeringen hele tiden trekker frem meg at saksbehandlingstiden har blitt så mye kortere på disse sakene hvor det foreligger dom, men der var det heller aldri noe problem. Da jeg jobbet som advokat, så var det sånn at du fikk 10 penger på 2 uker, det var ikke noe stress, liksom. Mm. Og ikke minst fordi at det var regjeringen Solberg som la da frem disse forslagene. Men vi har jo gått mot det på Stortinget hele tiden. Det er Stortinget som lager lovet, så det er ikke så veldig uredelig å bare være imot noe, mener noe i hvert fall jeg da. Så det er i hvert fall noe av det jeg har gjort siden sist, det har blitt kalt uredelig fra Stortingets talestol, og det gikk overraskende fint. Ja, så bra. Mm. Og du da, Kristin, har noen kalt det for ting? Nei, jeg har vært i bryllup. Oi! Jeg var på bryllup forrige lørdag, så det var show. Et bryllup inkludert et rebusløp på Norsk Folkemuseum. Oi, det kan jeg absolutt anbefale. Ja, så gøy! Så det var show, og så har jeg vært på KFUM Arena på Ekeberg og sett fotballkamp. KFUM Sandefjord, endte 3-3. De trenger ny stadion. Det jeg kan oppsummere det med. Og Anne, siden sist, det er jo for din del, liksom, du kan jo bare begynne med fødselen, siden du aldri har vært her før. Det går bra. Jeg er jo såpass ung også, at det tar jo ikke så lang tid å forklare hva som har skjedd siden sist. Nå nylig så tok jeg en litt utradisjonell debatt, kanskje som unge venstreleder. Jeg har vært ute i media, hardt ute mot plassering av godteri ved kassene på butikkene. Ja, du, det der... Skal du også bli med på det? Nei, men helt seriøst, jeg hadde forventet av deg liksom liberalismens høyborg at du ikke skulle kaste deg på det der overformynderiet. Men det er jo ikke, vet du hva? Det er jo ikke overformynderiet, det er ikke paternalisme. Tvert imot så handler det om til dels da, at i et fritt marked så kan vi jo si på klima- og miljøplanet at det frie markedet ikke priser klima og miljø høyt nok. Og derfor må politikere sørge for god nok regulering på det. Tilsvarende mener jeg gjelder folk helsen, og så i tillegg så synes jeg det er helt greit å nudge folk til å ta gode valg. Mm. Når du står på butikken, så reflekterer man kanskje ikke over liksom, langtidseffekten av et høyt godterikonsum, men da er det fint at varene, de trenger ikke forbys, men de trenger ikke plasseres akkurat ved kassa i hvert fall. Langtidseffekten av et høyt godterikonsum. Dette her er utrolig. You got old. Nei, men hallo, og det, vi snakker jo så vidt om dette liberale dilemma litt sist, og jeg mener altså at det er fullt mulig å forsvare som liberaler å være for den type restriksjoner, nettopp fordi at vi har et system hvor fellesskapet tar kostnaden når folkehelsa skranter, fordi vi blir mer og mer overvektige i dette samfunnet. Mm. Og så utover det så har jeg sommerfestet. Hallo, jeg skal på sommerfest i dag! Ja! Jeg klinte ikke. Man må kanskje være statsråd fra Senterpartiet for å få til det på sommerfest. Altså. Sveinung var så skuffet. Ja. Han hadde så... Vi hadde så store forhåpninger til deg, Oddmund Hoth. Apropos bandet. Ute i vår hage. Helt episk. Apropos bandet. Ja, selvfølgelig. Jeg kjenner 100% det. Ja, nei, du har ikke klint? Jeg er ikke klint. Sommerfestsesongen er ikke over. Den er ikke over. Skal på ny sommerfest i kveld, og skal på sommerfester neste uke, og uken etter det også. Så kan fortsatt hende at det skjer. Det er hardt liv, altså. Skal du på Oslo
Venstre sin sommerfest i dag med meg? Dessverre ikke. Jeg skal holde en tale for noen avgangselever, så det blir... Jeg skal ikke kline med dem. Jo, det høres ut som en sommerfest. Holde en tale for noen avgangselever. Hva slags fester er det? Politikere har forskjellige definisjoner av fest for andre mennesker. 100%. Ja. Også i morgen, tror ikke kvelden kommer til å vare så lenge for min del, for grytidlig i morgen tidlig så reiser jeg til København for å drive valgkamp opp mot Europaparlamentet. Det jo det som skjer denne helgen. Over 500 millioner europeere skal gå til urne i det som verdens andre største demokratiske valg. Og det får jo ikke vi blitt med på. Hva det største? India, hvis du kaller det for et demokrati da. Ja, jeg skulle til å se det. Jeg trodde kanskje India var litt sånn på... The recline. At de har frie og hemmelige valg, det jo en realitet i hvert fall. Og så demokratiaspektet. Tja, vi kan trekke det i tvil med tanke på den hindu-nasjonalismen som Modi sitt parti forfekter. Men så, ok, så du skal rett og slett være med og drive valgkamp, og det jo spennende nå, hørte sikkert dere på morgennyheten i dag, og det har jo vært en trend lenge, altså denne høyrevridningen i europeisk politikk. Så nå skal du ned og kjempe de liberale partiene sak. Ja, og de står jo ikke nødvendigvis så sterkt overalt. Vårt danske søsterparti, Radikale Venstre, har jo tapt noe oppslutning i senere år. Det det mange ulike grunner til. Men så det allikevel slik at nå ved Europaparlamentsvalget, så det ikke noe felles valgsystem. Det varierer fra land til land hvordan man har organisert valgsystemene sine. Og i Danmark så det mange ulike partier som har dannet såkalte valgforbund. Det betyr at det danske partiet Venstre, danske partiet Radikale Venstre, de har dannet et såkalt valgforbund og samarbeider. Det er samarbeider. Som bygdeliste. Sånn som bygdeliste. For å forhindre at de kanskje faller utenfor dersom de rett ved marginen for å få inn et mandat. Og det kommer nok til å ha de praktiske konsekvensene at selv om Dansk Folkeparti ligger på 6 prosentpoeng på meningsmålingene akkurat nå, og Radikale Venstre kun ligger på 4 prosentpoeng, 4%, så kommer nok Radikale Venstre til å få et mandat, og Dansk Folkeparti kommer nok ikke til å få det. Men hvordan skal du drive de valgkamp på samme måte som oss til Europaparlamentsvalget, liksom? Ja, det mitt inntrykk, bare at dette jo danskene selvfølgelig. De har jo en litt annen alkoholkultur, kan man si. Et valgkamparrangement de skal ha er sånn fredagsbar. Det blir spennende å gjøre som valgkamp. Men det første som skjer når jeg kommer frem til København er egentlig at jeg skal delta i en morgenaksjon med selveste, ingen ringere, enn kommissær Margrethe Vestager. Og det blir så stas. Så kult. Altså, du holder litt på døa bare du snakker om dette. Oh my god, the starstruck of tanken. Fy faen. Og jeg har spilt dette scenarioet i hodet mitt flere ganger nå. Jeg vet at jeg kommer til å stamme. Jeg vet at hendene mine kommer til å bli klamme og svette. Bare jeg i 5 meters radius fra den dama. For en jobb hun har gjort som kommissær for Danmark og for Europa. For å få til en bedre regulering av de store tech-selskapene. Virkelig en stjerne som har kjempet for forbrukerrettigheter mot de store multinasjonale selskapene. Kommer du til å si nøyaktig det til henne? Jeg kommer til å si, hello Margrethe, my name is Anne from Norway, I am a big fan. Kan du ikke norsk? Jo, men jeg litt redd for at hun kanskje ikke forstår meg. Jo, du må snakke norsk, det dritviktig å holde på de nordiske fellesspråkforståelsene. Jeg forstår jo ikke dansk i det hele tatt. Altså, jeg forstår null dansk. Det var et kjempestort problem jeg hadde inn en sånn dansk fyr i podcasten. Det var stress. Men apropos forbrukerrettigheter og sosiale medier, har dere slettet Facebook-ene? Nei. Nei? Hva tid er det vi må gjøre det? Si det. 26. juni, er det det? Altså, jeg tror du kan sende inn den søken. Jeg har faktisk, så vidt jeg har forstått, Venstre har lagt ut en how-to på hvordan du skal sende inn denne søknaden om å bli unntatt fra at de skal bruke opplysningen din og bildene dine til trening av AI, KI, som vi kaller det.
Og jeg snakket med Grunde tidligere i dag, så han hadde sendt inn denne søknaden, og så hadde han liksom gjort litt eksperiment for å sjekke liksom hvor mye skal til for å faktisk liksom få innvilget søknad. Så som begrunnelse så hadde han bare skrevet sånn, jeg har veldig mange bilder. Men den ble godkjent. Ok, ja. Okay, men to sek. Må vi slette Facebook, eller må vi sende en søknad og si, please ikke gjør dette? Det, altså, greia er jo at det er jo initiativet, så vidt jeg har skjønt da fra Inga Strunke, er jo at i og med at dette er på en måte nok en sånn ting de gjør som er hvor de bruker opplysningene dine på denne måten og ikke forholder seg til samtykke på en normal måte, så at du må jo aktivt da selv reservere det. Forbryter ikke dette med GDPR? Altså, jo, jeg skulle jo tro det. Vi skal jo ikke gå inn og reservere oss. Dette burde jo vært en betingelse i utgangspunktet, fordi vi jo har godtatt visse vilkår og betingelser da vi opprettet kontoene våre, og da GDPR trådte i kraft. Jo, men det er jo akkurat det, altså sånn, og det er jo det datatilsynet har gitt bøte på, også tidligere, ikke i denne saken da, men på at samtykke til Meta ikke er bra nok. Altså, det er ikke et reelt samtykke, for det er jo det som følger av GDPR, er jo at det skal være et faktisk informert reelt samtykke. Det skal ikke bare være noe som du blir på en måte opptatt inn i. Og så har jo da Facebook kommet opp med den her sånn, ah, hvis ikke du gjør det, så må du betale. Og så er spørsmålet, men er det et reelt samtykke? Altså, når du har en så stor plattform som de har blitt en så stor del av på en måte folks hverdagslige bruk og tatt den store rollen, så er jo spørsmålet om er det faktisk et reelt samtykke eller ikke? Så det er mer en sånn jeg opplever som en sånn silent demonstration mot Meta da. Jeg skjønner, men jeg skjønner fortsatt ikke, må jeg slette av Facebook eller kan jeg bare levere en søknad til de? Du kan. Og reservere meg. Ja, hvis du vil ikke på en måte være med på dette AI-utviklingen de sier, så kan du bare levere den søknaden. Men hvis du på en måte ønsker å sende et signal om at hei, stopp, vi synes dere behandler personvernet jævlig dårlig. Ja, det synes jeg jo på en måte. Det er, sånn, det er noen jeg kjenner som fikk Facebook i sånn 2022, og da var jeg sånn, why? Alle vil jo ut, men du er da fortsatt for å liksom ha kontroll på ting selv. Jeg har for mye greier på Facebooken min til at jeg kan slette den. Jeg mener det. Ja. Jeg føler meg holdt gissel. Det er den beste kontaktboka jeg har. Jeg har nesten ikke lagret telefonnummeret de siste 10 årene, fordi jeg bare har benyttet meg Messenger. Og jeg har heller aldri skjønt sånne skysystemer. Så jeg har alle bildene mine der. Jeg har det bare i sånn, det er en privat album. Er det sant? Ja. Holy shit. Ok, du er jo superattraktiv for den KI-læringen. Så jeg må levere disse Tenk så mange KI-genererte Kristin-bilder som heter. Ja. Det er verden trenger nå. Det er akkurat det verden trenger. Tenk ut, det er veldig gøy at faktisk liksom alt som kommer fra KI i fremtiden kommer til å ligne litt på Kristin, fordi hun har så jævlig mange bilder inne der. Og ja, og du tror det er mest selfies. Ja. Ja. Men apropos det igjen da, så er broet som en motherfucker. Ja. Veldig bra. Har dere sett Vedum sin nye TikTok-video? Nei. Ja, det der dansedritet. Ja. Ja. Nå sier jeg dette for, vet ikke jeg, 15. gang i denne podcasten. Kan politikere slutte å danse på internett? Men mindre de er bare kjempeflinke til det, da kan de gjøre det. Ja, men det er uansett litt kleint. Une Bastholm kan fortsette å danse på TikTok. Jeg er ikke enig i det. Men er det ikke liksom, er det ikke sånn 5 år for sent å lage sånn dansevideo på TikTok? Jo, men hallo, husker du, de er litt bakpå i Senterpartiet. Husker du ikke Jenny Klinge lagde en eller annen sånn video der hun danset til The Fox i 2020? Ja. Vedum har faktisk vært på TikTok med en dansevideo tidligere, og det var før jeg fant ut at jeg egentlig syntes det var litt uetisk å legitimere en kinesisk spion-app ved å ha bruker der. Ja. Så la jeg ut en video av Vedum fra Maskorama som danset. Den gikk viralt på TikTok. Er det sant? Ok. Greit. Ja. Ja, nei, men, det, men for å ta det, fordi vi kan ikke komme innom, Anne. Du har jo vært ute bredt og stort og sagt at du ikke tar gjenvalg som leder i Unge Venstre. Det stemmer. Og du har sagt at du ønsker å stille til Stortinget. Ja, jeg stiller meg til disposisjon, som politikere så fint kaller det når de stiller til noe.
som stortingsrepresentant for mitt hjemfylke Akershus. Kult. Men okay, hvorfor, hva er greia med, hvorfor vil du ikke ta gjenvalg som Unge Venstre-leder? Nå har jeg jo hatt denne jobben i 2,5 år. Jeg 25 år gammel, og jeg tenker det på tide å slippe til nye krefter. Jeg opplever at organisasjonen på et bedre sted nå enn den var da jeg tok over. Vi har oppnådd medlemsvekst, vi har oppnådd vårt tredje beste skolevalgresultat noensinne. Og jeg tror organisasjonen i en god nok plass også til at vi har etterfølgere som kan drifte Unge Venstre på en god måte. Kult! Ja, så jeg ser egentlig frem til å gå av. Det blir selvfølgelig vemodig, men det en tid for alt, og man ingen evig ungdom. Etter jeg fulgte 25, så har jeg begynt med solkrem, jeg har begynt å trene styrke. Unnskyld meg, begynte du først etter 25 med solkrem? Ah, nei, det var for oss andre hvor ting i butikker skal stå. Blikk gammel nå. Jeg kjenner på alderdommen. Er det sånn når du nå skal liksom på da, det som blir din siste sommerleir, så skal du ha sånn bakfrem caps og gå med sånn skateboard over skuldra for å liksom vibe med kidsa? Ingvild, vi kjøpte jo capser til dette formålet da vi var på Svalbard. Det får meg sånn. Vibing med kidsa. Men ok, så du vil jo stille et valg, og da har jeg et veldig viktig spørsmål, fordi da Simen Velle kunngjorde at han ønsket å stille til valg for Oslo FRP, så avslutte han jo på en måte veldig sin fandom overfor Tor Mikkel Wara. Og hvem er, altså Simen Velle til Tor Mikkel Wara, hvem er din Tor Mikkel Wara? Den jeg ser for meg at kunne vært en god makt for meg i en valgkamp for å samle flest mulig stemmer i Akershus, det nettopp Abid Raja. Så jeg håper jo å stille som andre kandidat under Abid, så det selvfølgelig opp til Akershus Venstre, men det blir uansett en spennende valgkamp der jeg håper vi får best mulig oppslutning i det som nå, sorry Kristin, blitt Norges mest folkerike fylke. Men har du sett på timevis med videoer av Abid Raja på talerstolen? Sånn som Nei, men jeg har sett Abid sin opptreden i Fyrestjerners middag i 2009. Da, har han vært på det? Ja, hvis dere YouTuber, jeg vet ikke om, håper jeg Abid ikke hører på podcasten nå. Jeg tviler på det. Han har sin egen ting å gjøre. Hvis dere går inn på YouTube og søker på Abid Raja Fyrestjerners middag, så finnes det en video der ute av at han breakdanser. For det var hans underholdningsbidrag. Jo, det har jeg sett. Ja, det tror jeg. Ja, men det kvalitetsinnhold. Det må vi sjekke ut. Så det har jeg sett på. Men kult, ja, det den tida. Men det har også vært, den jo faktisk litt som bridge her fra sosiale medier, ellers en bedre bridge. Er du sikker, Arne, på at du vil bruke tiden din på liksom å være i Stortinget og drive med politikk all den tid du kunne vært hjemme og bakt brød og frokostblanding fra bunnen av og blitt en ekte tradwife? Ja, for det jo alternativet mitt. Dersom jeg ikke får nominasjonen i Akershus, så er det nettopp det å bli hjemmeværende husmor. Det synes jeg fremstår ekstremt forlokkende, og ikke spare til pensjon, og ikke opparbeide seg noe særlig formue, og ikke være økonomisk uavhengig overhovedet, eller bruke mine evner til å oppnå intellektuell stimuli og stimulien fra et arbeidsfellesskap. Det tenker jeg er en veldig god vei for meg videre. Det er nesten så jeg håper du slipper seg. Men for det er jo det, jeg er så lei av denne tradwife-greia, og jeg vet ikke om dere, men jeg får det litt sånn opp i feeden min, og da blir jeg sånn litt redd for hvilken vibe er det jeg sender off til Instagram, som liksom gir meg disse videoene, fordi jeg har ikke lyst til at det skal være på en måte det de tenker at jeg vil bli influencer. Du, altså, jeg elsker. Jeg vil, du sender meg 5-10 ting fra Instagram i uken, som du til synligheten har fått opp i din feed. Dette er det minst problematiske. Og så er det jo, Instagram viser deg jo de videoene fordi du blir provosert av det, fordi du synes det banalt og absurd. Det jo ikke fordi de tenker at det en god karrierevei for deg. Så jeg ikke så bekymret for hele denne tradwife-greia. Jeg synes at media egentlig har hypet det opp litt for mye. Alle tall, alle undersøkelser peker jo på at kvinner, altså unge kvinner, at de opptatt av likestilling,
stilling, at de søker seg mot prestigestudier, at de i mye større grad velger utradisjonelle yrkesveier enn sin foreldregenerasjon. Jeg tror ikke så veldig mange har lyst til å bruke hele dagen på å bake surdeigsbrød. Nei, men det jo sånn der, men jeg klarer fortsatt å bli provosert. Jeg blir superpist av å se de videoene. Altså, jeg synes det en glorifisering av en situasjon som har berøvet kvinnene for friheten sin i hundrevis av år. Altså, tenk på 50-tallet, alt det du ramser opp, liksom. Du har faen ikke pensjon, du har faen ikke en egen form. Du er avhengig av en mann, du må spørre denne mannen om du kan få lov å få penger til forskjellige ting, som jo gjør at du kan for eksempel ikke skille deg nødvendigvis, uten å på en måte havne i et økonomisk uføre. Og så har du liksom en situasjon, fordi en ting sånn, jeg mener 100% at folk skal få lov hvis de har lyst til det, hvis de har lyst til å være hjemme arbeidende, som jeg har blitt opplært at det heter, så skal man 100% få lov til det, men jeg mener ikke at staten skal legge til rette for det, altså det har jo vært sånn noen debatter om at, nei, vi må legge til rette for det med permisjonsordningene og fuckingskontantstøtte og alt mulig sånn der. Staten skal ikke legge til rette for det opplegget der, og staten skal heller ikke legge til rette for det i en situasjon hvor vi har en aldrende befolkning, og vi trenger på en måte all den arbeidskraften som vi kan ha i et samfunn. Dette er ikke tidspunktet å begynne å snakke om at staten skal finansiere noe sånn Treadwife-opplegg. Nei, altså, jeg ser jo hvor pist du er for dette, i sin, liksom, bare i seg selv. Og det klarer ikke jeg å bli. Jeg klarer ikke å bli provosert av at noen har lyst å være sånn. Ta på seg kjole og gå hjemme og vaske og bake brød og liksom glorifisere sånn, denne gamle verdien. You do you. Jeg driter i det. Det er ikke noe for meg, men hold på. Sant? Nei, men det er jo enig. Men ja, det er den glorifiseringsbiten jeg reagerer på liksom sosiale medier, og det at det tas til ordet for at man skal liksom legge rettet for det politisk. Og, ja. Jeg driter jo om noen det, har lyst til å gå hjemme. Det må de gjerne gjøre. Ja, det må folk gjerne gjøre. Folk må gjerne velge å ikke jobbe hvis det er det som føles riktig for dem. For meg føles det helt absurd. Men you, som sagt. Men det som får meg provosert, det er KrFU. Du kan alltid banne på at KrFU klarer å gjøre meg forbannet, og Hadle, som er leder i KrFU, han er en tidligere kollega av meg, jeg er glad i han og sånn, men jeg er uenig med han i absolutt alt. Her, altså, han postet noe på Facebook her forleden som var sånn her, han er Venstre, har gjort det til sitt oppdrag i livet og støvsuger Norge for alt som heter kristne verdier, og det var jo sånn, vi trenger Dyson. Få det på, jeg orker ikke. KrFU gjør meg så, ja, utrolig pist. Og det han mener er jo at han unner alle, sier han, å ha en mor som jobber redusert. Og så er det en mor da, ja, og så viser han til sin egen mor. Og jeg vet ikke, sånn, jeg blir litt provosert. Min mor, hun var hjemme på kontantstøtte med meg og min tvillingssøster da vi var små. Hun har jobbet redusert store deler av vår oppvekst. Hun har tatt permisjon i perioder for å prioritere hjemme. Og det er helt klart veldig fint for, kanskje for vår oppvekst, for vår familie, at hun har tatt i valg. Men igjen, hun står igjen med færre muligheter og færre friheter i livet. Hun står igjen med mindre økonomisk uavhengighet hun ville hatt dersom hun ikke hadde tatt disse valgene. Og det som provoserer meg med dette er ikke hva hver enkelt gjør, men det er det at det alltid er kvinnen som gjør det. På et større plan så er det alltid kvinnen som blir igjen hjemme, som velger å ta ut felleskvoten som delen av permisjonen. Jeg har stor forståelse for at ulike familier velger annerledes, at det må være tilpasset hver enkelt familie, men i 99% av tilfellene så er det alltid kvinnen som må offre hennes karriere og hennes arbeidsliv. For det første, 100% at vi er sinte feminister, det skal vi alltid være. Du sitter og spiser havregrød fra en kopp der det står «I'm not doing anything else for men today». Oh, men det er havregryn blandet med varmt vann, så det er veldig lite Treadwife-aktig i så fall, så det er jo noe. Hvor er melken som du er? Nei, du er jo altså, veganer. Jeg vil bare si at i akkurat denne konteksten her, så er jeg mindre sint feminist og bare mer provosert av KrFU. Mm. Ja. KrFU er liksom, det er det som gjør meg skikkelig sitt. Men et interessant perspektiv ved denne Treadwife-debatten er at jeg opplever at måten dette blir håndtert på nå i den norske offentlige debatten, så
tar vi med utgangspunkt i at dette et budskap som sendes ut til kvinner. Men har vi vurdert, altså, det kan jo hende at målgruppen for Tradwife-videoer ikke er kvinner sånn som oss, men heller menn som ønsker underdanige hustruer. Vel så problematisk når det kommer til de kjønnsstereotypiene de forfekter. 100%. Enig, det hadde jeg ikke tenkt på. Det 100% sant. Som avslutningsvis så vil jeg anbefale VG-artikkelen om Jonas Gahr Støre som hogger ved. Det et ganske speiset opplegg. Er det trad husband? I think, ja, det tror jeg faktisk det trad husband. Men det jo en sånn greie på forskjellige sosiale medier, bare folk som hogger ved. Så her kaster tydeligvis regjeringspartiene seg på nok en trend gjennomfør Vedum sin dansevideo, men de har da til og med intervjuet hel V-forfatter Lars Mytting om hvordan han syns at Jonas Gahr Støre hogger V. Så det en... Men apropos kjønnsforskjeller, for på nesten alle teaterforestillinger så er det en stor overvekt med kvinner, men hel V, nå som det har blitt satt opp som teaterforestilling, så har de plutselig sett opp til 60-70% menn, helt sånn fulldekkede teatersaler og sånn. I love that for them. Det er tydeligvis en interesse menn har, Da vet vi det. Da vet vi hva vi skal gjøre neste valgkamp. Kanskje du kan ta dette med deg ned til Europaparlamentsvalget? Snakk om V. Hallo, Ingevild, vet du hva jeg skal gjøre? Nei. Jeg skal til Kristiansand. Nei. Jo. Jeg er jo ikke der engang. Hva skal du der gjøre? Nei, jeg skal se litt hvordan det står til. Ja. Sjekke ut velgerne dine, om de er fornøyd. Ja, så bra. Ok, gi meg tilbakemeldingen når du er ferdig. Veldig fint. Men vi må gå inn for avrunding, for du har jo tross alt en sommerfest, så rekke, Kristian. Og Arne, du har jo en slags sommerfest, så rekke. Du har lyttet til Sikre Kilde i Venstre. Ha det bra! Ha det! Ha det!